blodslit. Skikkelig blodslit er det. Det er ikke noe for folk som liker å sove mye, det er helt sikkert. Fy søren om moro det er, selv om man er trøtt i trynet. Det er galskapen som driver oss her litt da. Rett og slett steiket holdenhet, ikke noe annet.